Ja, vi har jo fortsatt. Det er satt opp matebusser fra VM-plassen. Den ligger altså på nedenfor VM-huset, altså på nedsiden av hele arenaområdet her. Det er en stor parkeringsplass. Der er det matebusser som går til Majorstua mellom klokken 12 og 16, med avgang hvert 15 minutt. Bussen er merket, barna sover på dag. Og i tillegg går selvfølgelig før vi er ferdige her oppe. Og da setter vi over til Jens, vær så god. Takk skal du ha, Jan, og som sagt, da befinner vi oss på scenen. Tradisjonen tro i Holmenkollen, så blir det aldri hverken ren eller arrangement her uten korps. Da vi Holmenkollsøndagen og de vanlige World Cup-dagene, så flyr jeg korpsutrykning i alle mulige kvinkler og kroker på arenaen. Men det er viktig også å ha det på scenen. Og her nå har vi en damer og herrer og kjære yngre skiløkere og en rekruttering til alt mulig i den store World Cup-sammenheng. Vær så god. Kom igjen, Per-Mathias. Ja, da, meg da, det. Ja, han har flex. Ja, han har flex. Ja, han har flex. Ja, oi, det var fin matpakke. Det var bra det. De dyrte akkurat til god tur. Hæ? Så står det navn der. Hva fin. Hva fin. Og til og med matkjeks. Hvor dumt det var at du gikk det her skiret inn her. Og så med sjokolade. Se, og sånn. Sånn som jeg hadde.